Velkommen til Fossport, tips og triks. Verden går gudskjelov forover. I disse dager så er det veldig stuereint å ikke bruke så mye fluor. Da kommer det mer og mer produkter med teknologi fra eksisterende fluor racingprodukter som blir brukt til topping uten fluor da. Veldig greit for de som har unge, aktive løpere. For det første er det billigere. Det er veldig enkelt å påføre. Og det er også mer miljøvennlig. Måten å legge på de forskjellige toppingene på er egentlig den samme om det er fluor i den, eller om den er fluorfri. Og det er i bunn og grunn veldig enkelt. En annen ting som er fint her er at det er kommet å bruke opp hele flaska på et par ski. Det blir ikke noe bedre av det, det blir heller dårligere. Denne leverandøren har en spraydyse, hvor du egentlig kort og godt sprayer over skia. Det er vanskelig å få det helt jevnt. En kork til 50-60 grader med en tilt på. Dra over, sett bort skia og la den tørke. Minimum et kvarter. Gjerne lenger hvis du har mulighet til det. Når dette har tørket, hvis du da starter å gå på skia, så vil det som sitter fast i skia, det sitter fast allikevel, så det overskytende vil bli borte over tid. Men da har du ikke toppski første 500 meter av 10 kilometer. Hvis du lar det tørke, drar noe lett drag med børsten over, så har du i og for seg grei ski fra start. De forskjellige leverandører har jo forskjellige patenter da. Denne leverandøren har en svampapplikator på toppen. Det er viktig å riste alt sånt godt sånn at det blander seg. Her er det egentlig bare å trykke ut litt i tuppen. Og samme her, så tynt du greier, men dekker hele strukturen. La det tørke og børste opp etterpå.